Til å begynne vonde, rett forbi Macon. Ser ut som en vanlig, søvnig liten fransk by, men det er ett unntak. Her jobber alle sammen, så å si for én person, nemlig mesterkokken Sauce Blanc. Det som kjennetegner de aller beste kokkene, er at de bruker det de finner rett ut forbi kjøkkendøra. Og Sauce Blanc, han er intet unntak. Og det de er best på akkurat i dette området, det er kylling. Så jeg sier til Johan Kagestad, det er på tide med landbrukshalvtimen. Da har vi funnet frem til en poulet de bresse oppdretter rett utenfor Vonnas. Og som dere ser, her har kyllingen stor plass å boltre seg. Kyllinger er sosiale dyr, og som dere ser, så lever de i flokk. Her har hver enkelt kylling minst 10 kvadratmeter å bolte seg på. Mens det hjemme faktisk er lov til å ha opp til 20 kyllinger per kvadratmeter. Det er ganske stor forskjell. Hoppa! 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 Hva kjennetegner så en ekte poulet de bresse? Vel, på hodet skal den nydelige, fine, røde kam. Fjærpryden skal være helt hvite. Og beina skal være elegante og blå. En velkjent trikolor der, altså. Men gode råvarer er ikke nok. Man må også ha gode oppskrifter. Og her hos Sauce Blanc er det familietradisjoner som står øverst. For det var faktisk Sauce Blancs bestemor som utviklet restauranten fra en vanlig kafé til en topprestaurant. I 1968 tar Sauce Blanc over restauranten og utvikler den videre til å bli en gourmet-restaurant på like linje med Paul Bocuse i Lyon. Og i 1981 ble han belønnet med 3 stjerner i Michelin-guiden. Her har vi nå en oversikt over hele Vonnas. Dette er faktisk hele byen, og det er Frankrikes nummer 1 gourmet-by. Her har du 5 stjernes hotellet til Sauce Blanc, og her er 3 stjernes restauranten hans. Her er den lille kaféen som bestemor startet for over 100 år siden. Og her har vi spa. Og som dere hører bør, her bak kan du lande helikopteret ditt. Sauce Blanc er i dag leder for et veritabelt gourmet-imperium. Og i tillegg til å være gallionsfigur for 3-stjernes restauranten sin, så er han konstant på reise for å representere imperiet. I dag er det George sin sønn Fredrik som driver tradisjonene fra sin oldemor videre. Ikke så galt når du tenker på at det startet med en stekt kylling. C'est une histoire familiale qui remonte en 1872. On fait une cuisine classique mais évolutive avec des produits de saison. We have a chef who travels with our team and he has been in this restaurant as a trainee. For his name is Mr. Henrik Orre. Do you remember Henrik? Yes. Yes, you remember him? Bonjour Henrik, je me rappelle bien de toi et je suis très heureux de pouvoir te parler. Et j'espère que tu viendras bientôt à Vonnas pour qu'on puisse travailler tous les deux sur la volaille de Bresse. Et bien sûr pour visiter l'espace que l'on a créé aujourd'hui et la grande maison qu'il y a à Vonnas. À bientôt, je t'embrasse. Merci.